en og en begynner å finne på noe helt eget. Kom rundt linja og hjelp hverandre. Nok for en og en halv hele veien. En og en halv! Hjelp meg da! Få! Begge veier nå! En og en halv! Karoline, ikke ligge igjen der selv om vi skal tette hele veien. Tette hele veien. Foss nå må være med over og hjelpe. Kom deg rundt, Ella. Kom deg rundt! Ikke fram, ikke fram, ikke fram, ikke fram, ikke fram. Flytt over, Karoline. Karoline! Kom dere rundt! Kom dere rundt! Ja! Jeg vet det er gøy å gå fram, nå skal du stå flatt. Ikke sant? Hver gang du forsvinner så blir det rom bak deg. Vær flatt. Oda, Oda. Gå inn og ta ballen i stedet for å vente på. Ikke sant? Mer at vi vil ha ballen hele veien. Stå flatt! Flatt! Rundt linja! Hei! Flytt, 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 flytt! Over, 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 over! Bra rundt! Bra! Bra!
100 opp allerede der borte. Ro ned. Bra forsøk. Flate inn, Charlotte, og så hjelper jeg. Kommer ut igjen, ja. Flate, Ella.